Jeg er John Michelet, og jeg har skrevet Skytteren i min sjøromanserie En sjøens helt. I denne boka skal vi ut på seilas med bensintanker på Nordatlanteren i konvoier under 2. verdenskrig. Dette var en forferdelig farlig fart med stor risiko. Og min hovedperson, Halvor Skramstad, lettmatrosen fra Rena, han gjør dette fordi det er nødvendig. Bensinen må fram for å gjøre det mulig for England å kjempe The Battle of Britain mot tyske Luftwaffe. Og han gjør det fordi han er forelsket i en jente i Liverpool, Muriel Shannon. Om hun er forelsket i han, det vet han ikke. Hun har til og med en annen, men kanskje han likevel kan oppnå hennes gunst når han kommer til Liverpool. Så dette er krig, den forferdelige sjøkrigen med store ofre, og farlig, farlig. Men det er også historie om en ung mann som gjør hva han kan for å møte en jente som han elsker veldig høyt.